Det er viktig at kirken er kirke, og ikke et politisk instrument i hendene på noen som ønsker å styre andre. Kirken har et unikt budskap, et budskap om evig liv og om hjelp her og nå. Budskapet er i ferd med å bli borte, til fordel for politiske ideer og tanker. Bønnelista vil videreføre det kristne budskapet, sånn at når du eller dine barn eller barnebarn kommer i kirken, så vil du kunne møte det kristne budskap. Og vi ønsker også å styre kirken etter de bibelske prinsippene, og det betyr at hver enkelt menighet skal ta og være herre i sitt eget hus, bestemme hvem som skal jobbe der, og hva de skal gjøre. Så derfor, om du aldri er i kirken, unngå kaos, la kirken være kirke, stem derfor på bønnelista. Ta en titt på hjemmesiden vår, bønnelista.no, og bli kjent med kandidatene våre, og stem på bønnelista til høsten.